Hallo og hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Dark Souls 3 med fru Bruse. Så fru Bruse klær på seg lua igjen og gjør seg klar til å tusle videre. Kommer det noen fra siden her? Nei, jeg tror ikke det. Nei, men det kom en rett forfra. Ja, ja, men det er jo for så vidt greit nok det. Oi, oi, oi. Oi, der var han for langt vekk, gitt. Oi. Oh. Han ødelegger jo arkitekturen her. Det er jo ikke videre fint. Large tower. Oi, oi, jeg skal si at dere... Ha, der fikk han rett i den lange halsen sin. Oi, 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 oi. Nei, men dette her var ikke så bra. Au! Litt unødvendig dårlig spill her. Ok. Hva slags leather shield var det jeg plukket opp? Ah, det var bare small. Small leather shield, ok. Jeg trodde det sto noe blessed eller et eller annet sånt på den. Kommer det uendelig antall her, eller... Å, hei og hår! Å ja, en real langdistansekar her. Tror kanskje vi må ta han først, det. Hvis mulig. Ja, hvis mulig tror jeg får bli mantra her. Så her er rett og slett så langsom, altså. At det blir litt vanskelig å komme inn på de, rett og slett. Og når de i tillegg ikke mister balansen, så... Mens ei, men derimot fru Bruse mister jo balansen så til de grader her. Ja, hei og hå, ett slag inn uten å få noe rett i trynet. Ok, bra. Oh. Ja, ja, det gikk jo til slutt, men... Merker det at jeg synes det er veldig vanskelig med et så langsomt våpen. Når det blir sånn. Når det langsomme våpen ikke klarer å få de til å miste balansen, da blir det litt tråkig. Å, heisann! Det var jo egentlig ganske koselig, ja. Litt sånn små... Lokale... Lokalt dyreliv.
Nei, her var det stopp. Ok. Hva med andre siden da? Nei, hei, hei, hei. Her var det en klump. Oi, oi, oi. En skikkelig god klump. Der var det tomt for stamina. Åja, så de kan slippe Twinkling Titanite. Det er jo hyggelig. Inntrykk av at dette er området for de Nei, det var ikke sånne slangefolk. Dragon Chaser's Ashes. Umbral Ash of the Fallen Warrior who chose the path of the ancient dragons. With this, the Shrine Handmaid, okay? Whatever it is sure to grant strength to the most unrelenting warriors. Ser det ut som det bare er siste veien opp her. Forstår ikke dette. Skal jeg sette meg ned, sånn som alle de andre? Ja, det skjedde jo noe. Twinkling Dragon Torso Stone. Ja, det er utrolig hva som man kan oppnå med meditasjon. Stone imbued with the everlasting dragons, offered to a towering dragon. This stone shows signs of nascent light. Gain the torso of a dragon and roar alongside an archdragon mirage. The transformation is irreversible until death. Yet true imitation will require a dragon head as well. Ja, da har Fruse fått hele drageutstyret, ser det ut som. Ok. Det var visst alt. Jaha. Da har vel fru Bruse tuslet gjennom hele sulamitten her, tror jeg. Er det noe jeg har glemt? Jeg tror ikke det. Vi får se nedi her. Nei, det rommet her, har fru Bruse vært. Nei, ikke noe her. Skal vi ta og ringe bjella da? Bare for å se hva som skjer. Hva er det det står? Nothing will remain. Ja. Hvorfor ikke? Vi får prøve. Thank you.
kanskje man kan angre, men vi får se. Ja, da er det i hvert fall mulig å gå ned, eller er det kanskje ikke det? En tåkeport, ja vel. Nei, får nå prøve å gå tilbake igjen da. Men... Der er det ingenting. Men nei, det var kanskje noe jeg glemte å... Eller ikke skjønte hvordan jeg skulle finne ut, komme til på den store plassen der. Ja, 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 ja. Oi, oi! Var han tilbake? Det gikk dårlig. Det gikk veldig dårlig. Så han var tilbake. Jeg tenkte at alle dragene var vekk nå som Biella hadde gjort sitt. Men nei. Ok, men da kan vi hoppe til den andre bålet. Prøv å... komme til det området derifra. Det er kanskje like greit å bare gjøre et kutt her, i stedet for å måtte liksom gå og gjøre det samme på nytt. Så ja, man kan vel like gjerne bare... bare gjøre et kutt, og så snakkes vi hvis fru Bruse skulle finne noe nytt. Vi prates. Hallo, ja. Fru Bruse løp rundt i Archdragon Peak flere ganger, men jeg sitter med en følelse at det er mye så der som jeg ikke har skjønt, men, eller funnet ut av. Men jeg fant ingenting nytt, altså. Så da er det vel på tide da, å gå til Kiln of the First Flame. Flameless Shrine. Her får vi vel utforske mer da. Ja, ok, så de har sperret mange, en utgang der, ja. Ok, ellers er det meste sperret. Opp her ser det ut som det går an å gå. Read engraving. Ja, det står det samme, ja. Ok, ja. Men ellers ingen, ingen å prate med? Nei. Ok. Får vi gå ut da.
Oi, se her, ja. Ting er på gang. Ok. Nei, da står det proceed to the first flame. Åh, jeg må lese før jeg trykker. Ja, se her er vi. Kill of the first flame. Ja da. Da får vi bare gå videre da. Under en annen himmel nå, kanskje. Oi, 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 det er mye som har som er litt på halv åtte her. Ja, ja. Nei, sola. Er det sola man kan se over baktoppen der? Ja da, det er den samme sola. Og samme strukturer som man kan se i Dark Souls 1. Og der sitter den kar, og dette er jo garantert siste kampen, det. Skal vi prøve med litt Pale, ja. Kan prøve det. Kanskje lurt med et annet skjold. Weapon skill. Warcryer. Vi prøver det. Prøver et parry skjold. Se om vi kan klare å parere det. Om det er som i Dark Souls 1, så er jo det et triks. Ja. Ja, ja. Vi får kjøre på, vi. Soul of Cinder. Ok. Vi får prøve en. Nei. Jeg tror ikke parry var greia her, altså. Oi, oi, oi. Jeg tror generelt blokking ikke er greia, rett og slett. Oi, oi, oi. Oi, det var en treer-kombo, ja vel. Oi, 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 hva nå? Åh, her er det mye... Det er veldig mange forskjellige teknikker. Åh, Power Within, ja. Selv om jeg har ikke funnet noe Power Within i Dark Souls 3. Ellers har det jo vært en fin... Au, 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 der var jeg for treg igjen. Oi, vi skal ikke ha noe. Ja vel. Så her er det litt av hvert, rett og slett. Litt av hvert. Vel, vel. Det var første forsøk som gikk sånn middels, rett og slett. Da får vi bare prøve igjen, da. Skal vi se, jeg tror kanskje jeg vil ha longsword for å få det raskest mulig. Andre ting som er verdt å ha. Gir det noe særlig? Det gir nesten 20 ekstra... Ja, nesten 10% ekstra skade. Ja, da tar vi den. Og den trenger vi ikke. Det er mye vi ikke trenger her. Den veier ingenting, så det er vel greit. Ok. Men da løper vi opp igjen, og så kjører vi forsøk nummer to.
Soul of Cinder. Ups, den doble der altså. Oi, da ble han, fikk han sinne sverde. Oi, litt lite stamina nå. Må få litt stamina, takk. Sånn. Oi. Oi, han kan hoppe og greier. Men dette ser jo ut... Å nei! Oi, ja, for det kan jo ikke ha vært... Ja, akkurat, ja. Det var liksom bare litt for lett. Ja, det var en helsikes kombo. Ok. Oi! Åja! Åh, det her, det var en luring, lurendreier. Ah, ok, det var greit. Oi, det var ikke så greit. Åh, det går ikke så bra nå. For tidlig. Men det gikk vel greit da. Ah. Ok, nå må vi... Ufta, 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 og nei da. Og nei da, ufta. Oi. Ja, ja, det var jo ikke så ille. Det gikk vel halvveis. Ikke så veldig greit.
Ja. Lord of Cinder Fallen, Soul of the Lords. Ja, ja. Får vi noen souls for dere? Ja da, 132.000. Ja vel. Det var det. Det var jo ikke så fryktelig vanskelig, men ok. Hva står det her da? Since Lord Gwyn, the first Lord of Cinder, many exalted lords have linked the flame, and it is their very souls that have manifested themselves as defender of the flame. Ok, nå skal jeg være veldig forsiktig med hva jeg trykker på her, men vi kan gå bort og se. Link the first flame, ja. Og her kunne man summon Firekeeper. Er det noe annet man kan gjøre? Ser ikke helt sånn ut. Men vi kan snakke med denne Firekeeperen da, og så høre hva hun... Eller så kan vi jo kanskje bare stikke. Men jeg vet ikke helt... om det... I alle dager, her... Her går det fryktelig dårlig. Hvis vi løper ned til bålet der da, hva skjer da? Rest at bonfire. Ja. Ok, hvis vi stikker til Firelink Shrine nå. Hei du, har du noe å si kanskje? Ashen One, if when thou peerest upon the first flame, thou wishest yet for a world without fire, for an end to the linking of the fire, I am a fire keeper. Okay. Hast... Ja, ok. Ashen One, if thou kill me, I will as it is. Mm-hmm. Very well, then take... Ja. Mayst thou thy... Kanskje han Ludleth har noe han kan gjøre med den der sjelen der? Det kunne jo vært interessant. Nei. Det kan han ikke. Pick up item. Skull ring. Ok. Skal vi se hva det er? One of Corland's transposed wonders derived from the soul of a soul feeder. Easier to be detected by enemies, the soul feeder was a beast that insatiably absorbed souls to feed its own power. Even after its accursed corpse was burned, it is said that the pungent stench of souls left the air permanently stained. Okay. Men han kan transposition even in death. Så har vi her Sunlight Spear, ja. Hurl Sunlight Spear at Miracle, 40 faith. Miracle of Gwyn, the first lord. The tales of Gwyn's archdragon hunts describe the inception of the Age of Fire. Ok. Det var det. Jo. Firelink Greatsword. Physical or magic, ja. The Lords of Cinder linked to the first flame, and this great sword was wielded by their deific manifestation. This coiled sword, found thrust in the bonfire, existed long before the throneless lords themselves. Skill Ember, the fading flame momentarily illuminates and launches itself forward. Ja, da, det kan vi vel. Var det noe annet? Nei, ikke noe annet. Da... Skaffer vi oss det da? For det kan jo forbruse bruke. Så kan du bare ha det så godt der, min gode mann. Ok, da ser det ut som om
Fru Bruse kan velge en av to avslutninger. Nei, vi må gi Dragon Chaser's Ashes til hodama her. Ah, how gracious. Passing Filet Iona. Og hva kommer nå? Ja, det er enda mer Divine Blessings og Hidden Blessings. Ellers ikke noe sånn spesielt. Å ja, hei, se her, ja. Slabs og chunks og hele pakka. Ingen flere nøkler, ingenting her. Skal vi se. Chain Armor, Undead Lee, nei. Morn. Black armor bestowed upon Knights of Kareem, modeled on Morn, the Archbishop's Apostle. The Kareem, a Kareem Knight will dedicate an entire career to attending a single maiden, just as Morn once served one goddess alone. Okay. Ja, her har vi jo Lorian, ja. Armor of Princess Lothric's older brother, Lorian. This black-dyed brass helm is patterned with flame. Lorian, raised as a knight, is said to have been left mute and crippled by his younger brother's curse. It is also said that Lorian, in fact, wished it so. Of Firelink armor, ja. Helm of the Soul of Cinder, a deific manifestation of the Lords of Cinder, who linked the first flame. It resembles a knight's helm, but bears hideous burns and contortions. A misshapen crown can be seen upon its rear. It exists as a symbol of the great lords and the noble act of linking the fire, though it is no more than an empty husk. Ja, det står det samme. Ok. Ikke noe mer her, nei, men ok. Ashen 1. Ja, da tror jeg at det er vel ikke noe mer å prate med de for. Har jeg noe mer å gi? Nei. Men da tror jeg at fru Bruse bare kan avslutte hele greia, tror jeg. Jeg antar at det i hvert fall er det som gjelder. Så da tror jeg at vi skal tilkalle Firekeeperen da. For fru Bruse skal i hvert fall ikke sprenge seg selv i lufta, bare sånn at denne her verdenen kan fortsette. Nei, nei. Og så må vi jo ta på oss finstasen, tror jeg. Og med litt antiquated ting. Det er jo en fin kjole, det. Og så ei fin lue. Sånn. Ja, det var fin. Så fin har ikke forbruset vært siden juletrefesten på husmorskolen. Da tror jeg vi skal ta og summon Firekeeper. Ja da. The first flame quickly fades,
darkness will shortly settle. But one day, tiny flames will dance across the darkness. Like embers linked by Lord's Pass. Ashen One, hearest thou my voice still? Ja, da var dette slutten på fru Bruses tur gjennom Dark Souls 3. Ja, men her ved resten av bålet og foran sola så er det vel et så passende tidspunkt som noen som på å ta og si farvel. Mine tanker om Dark Souls 3 etter en gjennomkjøring, jeg likte jo spillet for all del. Favoritten i serien vil nok fortsatt være Dark Souls 1. Og den eneste grunnen til det er at det er mer åpent. Der har man flere valgmuligheter for hvilken rekkefølge man skal gjøre ting og sånne ting. Her så synes jeg det ble litt linjært. Man må liksom gå, starte kun med å gå en vei, og det eneste, ja, man har noen valgmuligheter for i hvilken rekkefølge man kan gjøre Cathedral of the Deep og sånne ting. Og så blir det sånn, hvor tidlig tør du, og, for man kan jo, så vidt jeg har skjønt, drepe denne Emma i katedralen i Boreal Valley. Og hvor, så det spørs bare hvor tidlig tør du å slåss mot Dancer of the Boreal Valley. Og om man klarer det, så kan man gå opp og gjøre hele det området der og få masse oppgraderingsmateriale. Og så kan du gjøre hele spillet med et pluss 10 eller pluss 9 våpen og en hel og superhøy level. Så blir det veldig lett. Det er liksom det. Ellers så kan man gjøre spillet i rekkefølge. Og det synes jeg er litt dumt at ikke, for noe av det som jeg likte best med Dark Souls 1 var at den, at du kan liksom gå mange retninger, og det er jo selvfølgelig noen sånne milepæler som man må innom, men det er mye mer åpent enn her. Ellers, jeg likte jo det de hadde gjort med kampsystemet, at du hadde weapon skills og sånn, det synes jeg var interessant. Det synes jeg var en god ting. Grafikken var jo fin. Så for all del, det har vært moro. Også nå kommer fru Bruse til å ta en pause da, og så dukker opp igjen i en, kanskje flere utvidelser som kommer til Dark Souls 3. Så da er det for siste gang i denne runden. Takk og farvel ifra fru Bruse og meg selv, og så får vi alle bare huske å praise the sun. Vi ses.